Ok, så da er vi klare til enda en forelesning i B115 serverdrift. Og i dag skal vi prate om FTP, File Transport Protocol, eller bare en filoverføringsprotokoll. Den er veldig lite brukt i dag. Hvis dere ser på nett, så er det som regel overført over HTTP, eller hvis man vil gjøre det sikkert, så bruker man SFTP. Men allikevel så er FTP der ute, og vi må vite hvordan det fungerer, og når vi skal bruke det, og når vi ikke skal bruke det. Ja, så det er hele greia. Så vi har nå kommet til kapittel 10. Jeg tror vi nå har hoppet over Usenet, som var kapittel 9, kanskje. Så det vi skal gjennom, det er at vi skal prøve å forklare hvordan FTP fungerer. Den er litt artig, og så skal vi kort se på standardverktøy, veldig, veldig kort, og så må vi diskutere sikkerhet etterpå. Sikkerheten er da en konsekvens av måten FTP er bygd opp. Og umiddelbart så ser man ikke at det er et problem, men den er faktisk en sikkerhetskatastrofe, er det vel noen som liker å si. Den har så mange designfeil som det er mulig å få. Den har vært der lenge. Vi trengte, hadde tidlig et behov for å overføre filer på det som da var internett. Og den står her at den var fra 1985. Og den brukes fortsatt en del til å nedlaste ting, altså laste ting ned fort. Og noen av dere har kanskje hatt merke til at når dere laster ned pakker manuelt i Debian for eksempel, så er det FTP-protokollen som er brukt. I lenkene som dere brukte for å installere Easy Mailing List, så sto det FTP først, i stedet for HTTP. Så det er i bruk for sånne ting. Når vi snakker om det her, så er det fort gjort å blande sammen de ordene vi bruker i, eller kommandoene i FTP-klienten, med de samme kommandoene i protokollen. Så bare vær obs på det at de er nesten like, de er ikke helt like. Det er ikke noe kjempestort problem, fordi at jeg bruker ikke noe tid på å beskrive protokollen på det nivået, men hvis dere skulle på en måte sette dere ned og lure på, ja, men det er jo en skrivefeil, det mangler en F foran putt, at det er F-putt i stedet for putt og sånne ting, så er det fordi at da blander dere sammen protokollbeskrivelsen med hvordan man bruker verktøyet, altså FTP-klienten. Og det som selvfølgelig er åpenbart, at det er nok en gang en klient-tjener-protokoll. Det er en tjener som står der og kan sende ut eller ta imot filer, og så er det en klient som kobler seg til for enten sende filene ditt eller laste ned. Så det er nok en klient-tjener-protokoll. Så kommer moroa, og her er vi litt spesielle. FTP kjører med to forbindelser. En kontrollforbindelse, og det er den som går på port 21. Og kontrollforbindelsen, den har en veldig grei oppgave. Det sier seg jo selv. Den kontrollerer aktiviteten som foregår. Og så har du en dataforbindelse, og det er der filene blir overført. Og i utgangspunktet så virker jo det der som et ganske fornuftig design. Eller hva har jeg tenkt? Ja. Du kommuniserer kommandoene et sted, og så foregår på en måte datatrafikken et annet sted. Ulempen med det der er at du da får to kanaler, eller to forbindelser, å holde styr på. Og da skal vi se etterpå at det skaper sikkerhetsproblemer da. Ja. FTP var designet, jeg tror kanskje jeg må tegne litt på tavla i dag, så de som ser på opptaket, de får ikke fullt utbytte av det, men vi gjør det allikevel. FTP var designet sånn at klienten tok kontakt med tjeneren, og så sa han fra til tjeneren, ta kontakt med meg på en annen port. Litt sånn som man ringer til en person, og ber han ringe tilbake til meg. For de av dere som vet hvordan brandmurer fungerer, den som dere har hjemme i huset deres, eller på en bedrift, eller hvor som helst, så er det der et kjempestort problem. For en brandmur,
Den har som oppgave å stoppe angrep utenifra. Altså en ruter, det er, bare, det, er det vi kaller en brandmur ofte. Programvare på en ruter. Så det kommer altså noen angrep utenifra. Noen som prøver å ta kontakt med nettverket vårt, og så blokkerer vi det i brandmuren. Og grunnen til at vi kan blokkere de, det er fordi at vi vet at de angrepene kommer utenifra. Det er ingen innenpå nettverket som har kontakt av noen ute som sender et svar tilbake. Men FTP sin opprinnelige design, når du ikke bruker passive modus, er nettopp en sånn hvor du sier fra til en tjener. Du sier fra på port 21. Ta kontakt med meg på en annen port. Og det som skjer da, det er at den forbindelsen som kommer fra tjeneren anses som et angrep og blir blokkert. For den kommer ikke tilbake på den samme forbindelsen som du hadde, kontrollforbindelsen. Det er tjeneren som oppretter en ny dataforbindelse. Så nå skal jeg tegne det her, så dere som ser på dere får lide. Jeg tegner en server, og så tegner jeg en litt mindre boks et stykke unna, som er en datamaskin. Og så er det to forbindelser her. Jeg tegner først da kontrollforbindelsen på port 21. Og standard FTP, så kommer altså, da tar klienten og tar kontakt med tjeneren, og så sier han til den, tjener, vær så snill og ta kontakt med meg, altså dataforbindelsen, tilbake på port XYZ. Et høyt nummer som er større enn 1024. Så det går altså en forbindelse fra klienten som lett går igjennom, her går den rett igjennom brandmuren, null problem, for den starter på innsida av nettverket, ikke sant? Tenk deg at det går en brandmur imellom her. Men den forbindelsen som da tjeneren prøver å opprette tilbake til klienten, er en ny en, og den vil vanligvis da bli stoppet av brandmuren. For den er ikke et svar, det er et angrep, som tror brandmuren at det fungerer. Så det der har man løst ved det man kaller passiv modus. Så det som, hvis vi skal prate bitte litt grann protokoll her da, ikke mye, når det ikke er passiv modus, altså når klienten tar kontakt med tjeneren og ber den å ta kontakt tilbake, så bruker den en kommando som heter port, og så en IP-adress og portnummeret. Så her kommer klientens IP-adresse, så portnummeren skal koble tilbake til 2037 for eksempel. Og når tjeneren ser det der, så tar han og oppretter en ny dataforbindelse tilbake på port 2037. Så hva gjorde vi da for å fikse det her? Jo, vi introduserte passiv. Så bare husk på at det nede her, det er fortsatt kontroll. Og oppe forbindelsen er data. Så hva skjer da? Det er samme oppsettet. Jeg tegner på piler her. Bare sånn. Hvis vi bruker passiv modus, så starter vi som vanlig med at klienten tar kontakt på port 21 på serveren. Men i stedet for å gi portkommandoen, så sier han passiv. Det betyr rett og slett at tjeneren skal være passiv. Tjeneren skal vente. Og hva svarer tjeneren til det? Jo, tjeneren svarer et portnummer som klienten skal ta kontakt på. For å variere litt her, så kan vi si 4175. Men poenget er at når tjeneren ser passiv, så får han beskjed om å være rolig, og det eneste han sier fra, det er hvor vil den at klienten skal ha kontakt. Og når klienten ser det svaret der, 4175, så oppretter klienten dataforbindelsen til tjeneren. Og den går rett igjennom brandmuren, for den kommer fra innsida, ikke sant? Går rett igjennom og tar kontakt her, altså på 4175. Og når du først tar forbindelsen oppe, da går det jo fint frem og tilbake. Så hva er essensen her, det vi skal kunne? Jo, det er opprinnelig, så er det en aktiv tjener knyttet til den portkommandoen, hvor tjeneren prøver å ta kontakt med klienten. Det blir stoppet av dagens brandmurer, derfor utvikler man ganske tidlig
på slutten av 1990-tallet noe som heter passiv modus, som gjør at det er tjeneren som oppretter begge kontaktene. Først oppretter han kontroll, og så oppretter han data etterpå. Og da blir brandmurproblemet løst. Og det der synes de var kjempebra. Fantastisk lurt når de kom på. Og det funker. Hvis dere ser i FileZilla, kan jeg vise det da. Transfer settings. Der er det faktisk aktiv og passiv. Ser dere det? Så det er ikke sånn at det er helt borte. Men default er da passiv. Hvis dere bytter om til aktiv, så vil mange tjenere si nei, det støtter vi ikke. Men noen tjenere støtter det. Men det finnes fortsatt. Det var egentlig bare det jeg ville vise. Når vi først har FileZilla oppe, så kan dere jo lære en annen ting også. Når dere overfører filer mellom to forskjellige operativsystem, la oss si at serveren er Unix, og du overfører det til en Windows-maskin, så kan du ha problemer med linjeskift. FTP-klienten din kan være så snill at den tar en Unix-fil og gjør den om til en Windows-fil på veien. Og det er veldig ofte ikke det du vil. Hvis du skal unngå sånne ting, så kan du overføre ting binært. Og det står vel her under... Nei, hvor står det enda? Står det på transfer settings? Ja, nei, general... Bare si fra hvis dere ser det. Nei. Jeg er blind. Det skulle noe vært. Ja, ja. Jeg gir meg, ja. Når jeg ikke finner ting, så gir jeg meg. Men det er i hvert fall et valg som kan løse ting for dere når dere sliter med at filene skifter en linjeskift. At du kan sende ting binært. For ting som er sendt binært, da vil ikke FTP-klienten prøve å være lur. Den prøver egentlig bare å være snill. Den ser en Unix-fil og vet at du sitter på Windows, og så tar den og tilpasser filen. Det var en digresjon. Greit. Selve innloggingen på FTP, der er det veldig ofte støtte for anonym innlogging. Dere la merke til at når dere lastet ned Easy Mailing List pakka, så var det jo ingen som spurte om passord eller brukernavn. Og det er veldig vanlig. FTP brukes veldig ofte til å spre filer som er tilgjengelige for alle. Så det er ingen passordbeskyttelse i utgangspunktet. Da er du innlogget som den anonyme brukeren automatisk. Men du kan slå på passordbeskyttelse her. Sånn som du kan i HTTP også. Ved å bruke Basic Auth for eksempel. Det som er problemet her da, sånn som med alle de andre protokollene, er at det er en klartekstprotokoll, så passord og brukernavnet ditt, det er synlig for alle andre som også er på det samme nettverket. I det øyeblikket du begynner å sette opp FTP med kryptert forbindelse, da er det like greit å bare bytte over helt til SFTP med en gang. Så FTP er på en måte ment å være raskt og effektivt. Verktøy. Dere blir ikke irritert av sola på lærretøy i det hele tatt? Nei, det er greit. Ok, den heter vanligvis, så heter den bare FTP på kommandolinja. Så har du nesten alltid et program som heter FTP. Det er gjerne et minimumsprogram som ikke fungerer veldig bra. Men hvis du bare skal laste ned en gang, så går det greit. Det finnes mange andre implementasjoner. Da jeg sjekket i fjor, så synes jeg fortsatt at den her NCFTP er en god klient på kommandolinja. Men det finnes så mye annet der ute. Den beste FTP-klienten din, eller den som er lettest tilgjengelig, er nettleseren. Den støtter også FTP. Så dytter du den FTP i nettleseren din, så laster den ned helt fint for deg.
Ja, det står det faktisk der. Ja. Ellers så har vi jo brukt Farsilla i det kurset her, kanskje noen av dere, som er bra. Det er en som... Nei, det finnes mange. Farsilla er kanskje det beste alternativet hvis du vil ha et grafisk grensesnitt. Så de her er da klienter, grafisk og tekstbaserte. Det andre alternativet, eller det andre verktøy man trenger, er en tjener. Og da... Ja, det er masse å velge der også. Jeg tror egentlig man kan stoppe med den første. Pro FTPD, Professional FTP Daemon, den dekker de fleste behov. Det finnes andre varianter også. En annen bruk for det her er for faktisk å boote opp datamaskiner på et nettverk. Ikke brukt så mye det heller, men man kan sette opp en FTP-server hvor datamaskinene henter ned bildene sine fra. Det som er når man konfigurerer opp FTP, så er det et vanlig valg, kan man si det med en gang, som heter Yaling, eller Changeroute. Det betyr at når du logger inn, så får du bare tilgang til ditt eget hjemmeområde. Sånn er også ofte SFTP satt på. Men dere har jo sett på, hvis dere har logget inn på Home med Farsilla, så ser dere alle andre studenter sine hjemmeområder. Noen av dere rotet dere bort i alle fall. Så der er det ikke Yaling, men for sikkerhets skyld så er det vel standard på Pro FTP at du kun ser ditt eget hjemmeområde. Pluss det som er offentlig tilgjengelig. Er det mulig å installere Pro FTP i full fart etterpå? Kanskje, vi får se. Da gjenstår det egentlig bare å prate om sikkerhet. Og slå av lyden på telefonen. Ja, så passord, brukernavn i klartekst. Selvfølgelig en ulempe. Kan løses med å kryptere forbindelsen. Men de to tingene som er artige da, som gjør at det egentlig er litt gøy å forelese om FTP, det er de to punktene her. Stjæling av forbindelser. Og det er fascinerende artig. Da skal vi ta utgangspunkt i den tegningen som de som ikke ser opptaket, ja, de som ser opptaket ikke ser. Og det er hvordan vi skal klare å stjæle de forbindelsene her. Du kan også drive med noe som kalles forbindelsesvasking. Du kan også få FTP-servere til å prate med hverandre i en lang rekke og sånne ting. Men de her er ikke så viktige. De kan du få lov til å lese mer om. Den er klikkbar, den lenka der nede. Men de her to er faktisk sånn at vi... Ja. Jeg synes nesten dere bør skjønne det, ja. Så hvordan er det her? La oss ta den her passive. Hvordan kan du stjæle den? Okay, hva sier en passiv? Altså, tenk deg at du ser datatrafikken, så du ser at en klient sender passiv, og så svarer tjeneren et nummer, og så står klienten her borte, og skal ta kontakt med tjeneren. Så hvis det dukker opp en maskin til her borte, som er kjemperask å koble seg til først. På port 4175. Altså på akkurat den porten som tjeneren ville. Og da, det her er faktisk ganske artig, fordi at klienten, han vil da kommunisere med tjeneren og gi kommandoer. For eksempel så vil han be om at du skal laste ned regnskapet. Mens tjeneren her, ja, han ser den kommandoen, ja, noen skal laste ned regnskapet, og så ser han at det er koblet til en maskin, og så sender den der. For det var en maskin som koblet seg til på akkurat riktig portnummer. Og han som sitter her borte, han kan til og med være uviten om det her, hvis man passer på å sende en duplikat. Så på denne måten så kan du sitte, det vanligste bruken her, det er å stjæle filer. Det er ikke så spennende, og du kan også laste opp. Hvis han her sender en forbindelse om opplasting,
Og han der da begynner å laste opp etterpå, så går det også fint. Men det er, jeg mener, han kan skrive over en fil, men det er ikke veldig, veldig farlig. Men det som er ille, det er som sagt at hvis han her har da koblet seg til med brukernavn og passord, fått tilgang til sine private data, så kommer da angriperen og klarer å koble seg til på riktig portnummer før den ekte klienten, så kan han sitte da og ta imot personlige data, om det nå er passordfire eller regnskap eller hva det er. Ja. Er det vanskelig å beskytte seg mot det her? Tenk deg at du har skrevet det programmet som er tjeneren. Går det an å beskytte seg mot angrepet der? Yay! Kjempebra. Så det han sa bak her på rad, det var at du må sjekke at den som tar kontakt når du ber om den forbindelsen på et høyt nummer, er den samme som ba om, eller som satt opp den opprinnelige kontrollforbindelsen. Så rett og slett, kontroll- og dataforbindelsen må være med samme klient, for å prøve å si det på en annen måte. Og det er det de gjør. Altså, jeg tror ikke det finnes noen FTP-servere i dag, altså nye FTP-servere som kan gjennomføre det angrepet der. Men det står masse gamle FTP-servere rundt omkring, som ikke gjør den sjekken. Men det er en banal sjekk som da kan gjøres. Men er vi 100% trygge da? Vi sjekker at de har samme IP, ikke sant? At klienten som kommer på kontrollforbindelsen har samme IP som klienten på dataforbindelsen. Er vi trygge? Det er et ledende spørsmål. Kan dere se for dere en situasjon hvor det ikke er bra nok? Ja, du er inne på det. Altså, når dere sitter hjemme på nettverket hjemme hos dere, så gjør jo ruteren NATTING, Network Address Translation. Og det betyr at alle sammen på det nettverket hjemme hos dere har samme eksterne IP. Så det betyr, for å være litt mer tydelig da, at i et bedriftsnettverk så kan du ha en ansatt som er slem og en som er snill. Du har en slemme, han kan gjennomføre et sånt angrep. Så lenge man faktisk har den samme eksterne IP-adressen, så kan du fortsatt gjennomføre det angrepet der. Og det er altså enten hvis du kjører proxy-løsning, som noen bedrifter gjør, eller hvis man har natting, altså man har samme eksterne felles IP-adresse på et stort nettverk. Men det stopper nesten alle angrepene. Grunnen til at... jeg kan ta det etterpå. Skal vi stjerne en portforbindelse da? Som altså er den gamle varianten med det som vi kan kalle aktiv FTP. Hvordan er det da? Ok, da tar klienten og tar en dataforbindelse opp. Og han sender en port. Ikke sant? Og han sier fra at jeg vil bli kontaktet, altså serveren skal kontakte meg på port 2037. Hva kan angreperen gjøre da? Jo, han kan ha en ekstra server, så tegner den litt større da, siden serverene var store. Og den serveren, den kan skynde seg og kontakte klienten før den opprinnelige serveren gjør det. Og da har man en dataforbindelse der. Og det blir akkurat det samme problemet når han her nå prøver å laste opp en fil, så havner han på feil server. Ikke sant? Så når du laster opp da det her regnskapet ditt, eller passord, eller private bilder, eller hva nå det er, så havner han plutselig på feil server. Og det her er nesten umulig å oppdage. Fordi at han serveren der, han kan jo svare. Og i tillegg, hvis du har tenkt å laste ned noe, som den angrepsserveren ikke har, så kan angrepsserveren bare prate litt med han der, og kanskje få tak i det derfra, så du ikke ser det. Men noen gang så handler det om timing da. Så generelt så er veldig mange sikkerhetsfeil. Det handler om såkalt race condition, hvor det handler om hvilken rekkefølge ting skjer i. Og her er det veldig enkelt, her er det bare om å gjøre å være først. Så noen gang så kan du... stjerne filer som lastes opp.
Men du kan ikke skrive over noe. Husker dere i sted når du var passiv, så kunne du tenke deg at han kunne faktisk ha lastet opp noe på tjeneren og ha skrevet over noe, så du mistet din kopi av det. Det skjer ikke i det eksempelet her. For her er det du som er tjeneren. Så hva sitter vi igjen med? Jo, FTP er usikkert. Passiv er bedre. Det går an å beskytte passivforbindelsen litt, men en slem i din egen bedrift vil kunne angripe FTP. Og vi har lært at sikkerhetsproblemer ofte handler om timing, så vi prøver å ta noen generelle lærdom av det her også. Men det er spørsmålet, når skal vi bruke FTP? Nå har jeg jo sagt at det er søppel, egentlig. Dere kan selvfølgelig klikke på den lenka der nede. Det er skrevet av han Bernstein, som da er en sikkerhetsguru i tillegg til at han har skrevet masse programvare. Og i 1999 så skrev han en kort artikkel om FTP-sikkerhet som fortsatt gjelder. Og det han sier da, det er fortsatt gyldig, at det er kun fornuftig å bruke FTP hvis du skal dele offentlig data effektivt. Det betyr altså data som du ikke er redd for å miste, fordi at du, målet ditt er faktisk bare å dele det ut. Og det er det eneste. De skal deles ut. Og da betyr ikke det her angrepet her noe særlig. For hvis den der klienten der klarer å koble seg til før noen andre gjør det, så har det ingenting å si, fordi dataene du har der, de hadde uansett tenkt å dele med hele verden. For eksempel pakker i Debian og store dokumenter og alt mulig sånn. Og det som er med FTP er at det er en effektiv måte å dele på. Det er en rask protokoll da. Men til andre ting enn det, til alt som for eksempel skal være litt konfidensielt, hvor du skal drive og laste opp ting selv, og så videre, så bruker dere enten SFTP eller SCP, Secure Copy, som baserer seg på SSH, begge de to. Og det er fasiten. Ja, det står jo der, ja. Løsningen står allerede. Og så enkelt er det. Men jeg synes FTP er artig, rett og slett fordi at det har to åpenbare sikkerhetshull som vi på en måte er i stand til å skjønne. Veldig ofte når du leser, hvis du orker å sette deg ned og lese om et sikkerhetshull i et operativsystem, så er det utrolig teknisk. Det er en bufferoverflow der som du bruker til å utnytte et eller annet der nede, og så er det en sekvens på 10-12 steg, og så har du fått det til. Men det her skjønner vi. Her er det bare omgjør å være først, og så er du inne. Og derfor så synes jeg det er litt artig å vise dere det. Ikke fordi at det er så kjempenyttig. Det som er nyttig å vite, det er hva du skal bruke FTP til. Og det var altså bare én ting. Deling av store offentlige data. Eller små for den saks skyld, men ting som allerede er offentlige, som du ikke har noen behov for å skjule. Skal vi gidde å vise... Ja, vi kan jo prøve å installere ProFTP og se hva som skjer. Ja, dere ser at jeg er ut. Det står det der borte. Så vi tar sjansen da på bare apt-get. Install ProFTPD. Ja. Det holder det. Vi tar standalone. Greit. Så hvis vi, for moros skyld da, så kan vi ta localhost. Se der ja. Da ser dere at FTP står og kjører lokalt. Det som av og til dere vil oppdage, det er at FTP står og kjører lokalt på en maskin, men at den er blokkert utenfor nettverk. Og det kan være nyttig.
For da kan du bruke FTP som en kanal til å laste opp filer som en, til en annen bruker, og litt sånn mikmak. Drupal har en mekanisme for å oppdatere seg selv på den måten, at den bruker FTP lokalt på samme server. Så det er ting man kan gjøre der. Sånn, og så... Ja, jeg har glemt å bytte til et... er det ikke sånn da, eller kanskje det er sånn? Nei, ja, det var feil. Jeg skal bytte til et litt enklere passord, ja. Vi skal... var det ikke der da? Der, ja. Sånn. Use. Nei, skal vi ta og begynne helt øverst på skjermen, kanskje. Så ser dere at telnet er litt... eller når du holder på sånn som det her, så fungerer jo ikke opp- og ned-taster og sånne ting. Det er litt gammeldags. Men vi skal gjøre litt ordentlig etterpå. Nei, prøv en gang til da. Se der ja, men da må jeg skrive user igjen først, for den ville at jeg skulle begynne på nytt. Ja, og da er noe vi kan se om vi husker kommandoen, men det gjør jo ikke jeg. Kan det være list? Nei, så da må vi slå opp. Kanskje vi kan skrive hjelp. Se der ja. Det gikk fint. Så her har vi litt forskjellig vi kan bruke. Ja. Men skal vi se, quit. Vanligvis så bruker vi FTP-klienten. Skal vi se om den er der. Det var den ikke. FTP, kanskje. Ja. Og den har lyst til at vi sier... Så den... Det er den her, rett og slett, en FTP-klient, den prater FTP for oss, sånn som vi slipper å huske alle kommandoene i protokollen. Akkurat sånn som en nettleser gjør at vi slipper å kunne alle om HTTP. Men det er kanskje... Skal vi se om det går sånn da? Lenge siden jeg brukte den. Der kommer vi oss inn. Sånn, da har vi et litt vanligere grensesnitt. Nå ser dere at vi er inne i min mappe, og... Se. Du kan gå rundt sånn som du er vant til. Og du ser, nå er det ikke Yale, så nå har jeg kommet meg helt ned til rota på filsystemet. Jeg kan liste opp alt, jeg kan gå til... etc, og jeg kan si, og get er det man bruker da når man holder på i en vanlig FTP-klient på kommandolinja. Så bruker man put for å laste opp. Men det her slipper jo dere å se, for dere sitter vanligvis i filezilla. Men i alle fall, sånn gjorde man før. Så jeg trodde at ProFTP som standard hadde Yale, men det hadde det ikke. Skal vi se om vi klarer å endre det. ProFTPD. Jeg skal prøve der da. Ja, der har vi en. Default route. Altså hvor skal du starte hen? Og så står det til og med use this to jail all users in their homes.
Så da blir tilde oversatt til standard. Så står det til og med portnummeret her, at den skal lytte på port 21, som er standard for en FTP-server. Men du kunne endre det til noe helt annet hvis du ville. Og det er da sikkerhet by obscurity, som ikke gir deg så mye, men gir deg litt grann det. Sånn, da prøver vi en gang til å koble til sånn. Og det var jo litt dumt da, for den skulle jo ikke stoppe helt å gå. Nå da. Der ja. Så det er tydelig at den reloaden som jeg kjørte, den var ikke støtta. Så da stoppet den i stedet for. Og så skriver jeg feil passord igjen. Jeg har et sånt annet tullepassord som jeg bruker på de tingene som jeg ikke bryr meg om. Ser du at nå er jeg på rota av filsystemet, ser det ut som. Men hvis jeg lister opp, så er det min egen mappe. Og det er, hvis dere noen gang setter opp FTP, så bør det være sånn da. Det er ille nok at det er en dårlig protokoll, hvis du i tillegg gir en tilgang til hele filsystemet. Så nå kan ikke jeg gå noe annet sted. Hvis jeg prøver å gå nedover, så er jeg fortsatt på rota, og det er, hvis jeg skriver, printer ut hvor jeg er, så ser du at jeg er på rota, og rota er mitt hjemmeområde, rett og slett. Det er mer enn nok om FTP. Vi tar et kvarters pause, og så prater vi om alt mulig rart etterpå.